Jeg starter nå på en 3 dagers tur fra Kinsarvik til Liset. Denne turen ligger vest i Hardangervidda, og jeg valgte akkurat denne her fordi man kommer seg fram med buss til både start og mål, så miljøvennlig. Og du kan overnatte i selvbetjente DNT-hytter, så enkelt og billig. Let's go! Alt av det jeg har med meg i dag mener jeg er viktig å ha med på alle slags type eventyr, så jeg skal fortelle deg alt om det i løpet av denne turen. Look at this! Ja, fytti da litt av en bakke, ja. Må ta en pause. Skal vi se. Jeg kan jo først vise deg hva jeg har på toppen av sekken. Det er for det meste ting jeg bruker opp i løpet av disse turene. Sau, insektspray, diverse medikament, så allergitabletter, hodepinetabletter, den slags. Tannbørste og tannkrem, søppelpose, #LeaveNoTrace og solkrem. Jeg elsker å beskytte meg selv mot solo. Time to go! Dag 1 nærmer seg ferdig. Det har vært en helt nydelig, fantastisk tur. Og folk advarte meg om insekter, men det var helt sykt hvor lite insekter det var. Det var amazing. Og det har vi hytta. Så en av de store grunnene til at jeg valgte akkurat denne turen her er jo DNT-hyttene. Så jeg slipper jo å ta med telt og sovepose. Og i tillegg så har de ofte litt mat der inne, så da sparer jeg en del vekt på å bruke disse hyttene. I tillegg så er det veldig billig for DNT-medlemmer i hvert fall, og særlig for unge folk. Så for meg så koster det bare 150 kroner å overnatte her. Da var vi på dag 2, folkens. Jeg føler meg frisk og rask. Litt sår i ankelen, men tror ikke det skal gjøre noe. Så la meg fortelle om det jeg har på meg. Så sekk selvsagt, og så har jeg alltid med meg regnbukser og regnjakke. De er strapping, det er lett tilgjengelig. Oh my god, det er snø her. Og caps og solbriller, for du vet, jeg elsker å beskytte meg selv mot solo. Damn. Og alt av sånne klær og sånn, det må du bare tilpasse etter turen og forholdene. Jeg er generelt stor fan av å ha på flere lag, sånn at du kan regulere temperaturen gjennom å ta av og på klær. Nå kommer det en bakke. That's when the colors started to change. Oi sann. Jesus. Unnskyld meg. Alle har sin egen friluftsstil, så det vil variere fra person til person hva de mener er viktig å ha med på tur. Så bruk utstyr som du liker og som passer din stil. Jeg for eksempel liker å ha en mer minimalistisk stil. Litt mindre komfort, men spare litt vekt. Det var litt flere insekter i dag, men ikke så mye at det ble et problem. Det var fortsatt en helt vidunderlig, nylig tur, og nå er jeg klar til å bare slappe av igjen. Så la oss prate om hva jeg har i sekken. Regntrekk,
Kart og kompass, du må vite hvordan du bruker det også. Du har sikkert sett det med å feste liksom masse vann ut på sekken også. Og selvsagt mye mat. 90% av kostholdet mitt på tur består av gels, 5% chips, litt bars, boller, førstehjelpsgreier, mini-håndkle, litt ekstra klær som er litt varmere og litt renere enn det jeg har på meg nå. Lakenpose, og til slutt hodelykt. Generelt greit å ha med, men jeg tok meg ekstra kraftig en, for jeg visste at i morgen så må jeg dra ekstra tidlig for å unngå regnet. Så det var egentlig alt du trengte for å komme deg på denne turen her i hvert fall. Jeg har litt utstyr hjemme også som jeg synes det er greit å ha, så det kan jeg fortelle om etterpå. Deilig. Så en ting jeg ville få frem gjennom serien, det er at du trenger ikke all verdens av utstyr for å få til ting. Så av klær så har jeg pleid å bruke det samme til de fleste aktiviteter egentlig. Så bruk det du har og kom deg ut og opplev skjønnheter som dette her. Og som jeg ofte har sagt i serien, så kan du leie mye utstyr også. Bergans for eksempel leier ut turklær og utstyr i sine brand stores. Dette tilbudet tror jeg vil passe mange, og jeg skulle ønske flere merker gjorde det egentlig. Men når du først skal kjøpe klær og utstyr, så anbefaler jeg å sikte på kvalitet. Men det trenger heller ikke være kjempedyr for at det skal være bra. Og det finnes veldig mye bra ute i bruktmarkedet også. Men når det kommer til sikkerhet, så er jeg hverken enkel eller billig. Det vil jeg ordentlig. Og jeg sparer penger i det lange løpet uansett, tenker jeg. Jeg kan jo forresten nevne at jeg hadde med masse kamerautstyr også, så det er derfor sekken min så fullstappet ut. Og så glemte jeg å nevne at jeg hadde med mobil, lommebok og klokke også. Så Anders, ser noe som jeg mangler på denne turen her? Nei, her ser det egentlig ut som du har fått med deg det du trenger. Ja. Eller egentlig en ting jeg kom på i løpet av turen som jeg mangler, sånn hansker. Ja, man vil helst unngå å fryse. Ja, absolutt. Men litt mer generelt og som turmenneske, hva synes du er greit å ha som jeg ikke ser på dette bordet her? Forrige gang, når vi var på den surfeturen, så vi ute. Så det er ganske greit å ha tilgang på telt, sovepose og liggeunderlag. Ja, jeg er enig. Kommenter gjerne hva du ville tatt med på tur. Jeg er nysgjerrig. Kanskje du har noe på lista jeg ikke har? Whee!